Ja, dagen starter grått og trist i Merida. Jeg håper at det er bedre i Stavanger. I går fikk man aldri se bedre i Stavanger på grunn av at Televerket i sin vishet fant ut at den meldingen, den billedsnutten, den skulle de sende til meg som MMS i stedet for som iMessage. Og jeg kan ikke motta MMS på min iPhone, det går bare ikke, det er ikke kompatibelt. Dessuten så ville ikke filformatet vært kompatibelt med MOV heller, så det ville ikke hatt noen ting for seg. Nei, jeg håper at det går bedre at vi får en videosnutt fra Stavanger i dag. Her har vi i hvert fall grått vær. Ja, her var Stavanger. Og hva skjer der også? Før finanskrisen var bar og restaurant Los Emeritos et av de mest populære stedene i hele Merida. Og det var også vårt stamsted. Men dessverre så gikk Raoul konkurs. Det har vært forsøkt startet flere ganger, og det siste nå er at en kjede som har sitt utspring i senter i Merida, som heter Maison El Pastoretto, har startet en filial her i Abadias bydelen. De serverer selvfølgelig pastoretto, og det er svitpilseflesk. Og det smaker dessverre veldig godt, og det er et stort problem. For det er jo, det er skikkelig usunt altså. Men jeg falt på fristelsen og tok et par biter av dette her, for det er vanvittig godt. Dessverre, holdt jeg på å si. Men det er noe du får servert gratis til ølet, dette her med pastoretto, det er ikke noe du betaler for. Ja, du kan kjøpe en hel middag av det, men da får du nok kalorier for en hel uke. Nei, det vi hadde tenkt til var karne kontomate. Og is versjonen av det var ganske, skal vi si, standard, akkurat som man forventer. En god tomatsaus, godt kjøtt, litt franske poteter, akkurat sånn som jeg forventer at karne kontomate skal være. Men jeg må jo si at det var mye bedre i Raouls tid, når han drev restauranten og baren her. Ja, han sitter jo veldig ofte nå på nabobaren på Las Abadias. Så vi treffer han ofte der, for vi går mer der nå enn hva vi gjør på den nye versjonen av Los Emeritos. Men maten var helt ok den altså, ingenting å klage på.